Mine damer og herrer, får jeg presentere Mr. Bean. Mr. Bin Laden! En amerikansk journalist har plutselig forvillet seg inn på afghanistansk territorium. Slike kvinner blir i Afghanistan umiddelbart tatt hånd om og avstraffet på rett måte. Typisk er det våre venner fra vest som leker verdenspoliti og rydder opp i konflikter som involverer olje og damer. Dette må sannelig feires, dere!